Kampen om Spania. Den spanske borgerkrigen 1936-1939 av Anthony Beaver, oversatt av Arne Karsten Karlsen. Det er Anders Ribu som leser. Til Gonzalo Pontón, med min varmeste takk for all hjelp. Takk. Denne boken har hatt et underlig liv. Jeg begynte å arbeide på det som nå kan kalles prototypversjonen i 1976, ikke lenge etter general Francos død. Den ble til slutt utgitt i 1982 med titlen The Spanish Civil War, kort etter at oberst Tejero, med våpen i hånd, hadde holdt Cortés som gisler i et forsøk på å omstyrte demokratiet som hadde utviklet seg under kong Juan Carlos. For fire år siden overtalte min spanske forlegger, Gonzalo Pontón, meg til å omarbeide boken fullstendig. Tanken var å ta i bruk all forskningen som er utført så grundig av spanske og andre historikere i den siste fjerdedelen av forrige århundre, og dessuten tilføye nytt materiale fra tyske arkiver, og spesielt fra sovjetiske arkiver som ikke hadde vært tilgjengelige. Gonzalo Pontón, grunnleggeren av Kritika, det forlaget som har gitt ut flere bøker om nyere spansk historie enn noen andre, gjorde prosjektet mulig ved å sortere det veldige antall bøker og akademiske skrifter om emnet som er dukket opp i senere år. Denne boken, Kampen om Spania, ville bokstavelig talt ikke vært mulig uten all hans hjelp og entusiasme til å fullføre et prosjekt som viste seg å være langt mer omfattende enn noen av oss hadde forutsett da han først kom med ideen. Det har vært en umåtelig glede og et privilegium å arbeide sammen med ham. For alle ikke-spanske utgaver har jeg tatt med den opprinnelige, kanskje altfor mekaniske oversikten over landets historie som en ganske kort påminnelse for leseren. Bokens struktur forblir også mer eller mindre som i den opprinnelige utgaven. Den egentlige forskjellen ligger i detaljene og kildene, men det er interessant å oppdage at den veldige økningen av informasjon som er tilgjengelig i dag, heller har økt antallet viktige problemstillinger enn redusert dem. På den annen side kan dette også skyldes at forfatteren i løpet av de siste 24 år har mistet noe av ungdommens mer lidenskapelige visshet. Uansett kunne denne boken ikke ha vært fullført uten stor hjelp fra andre venner og kolleger. I Russland er jeg nok en gang dypt takknemlig overfor professor Anatoly Tjernobajev for hans råd, og fremfor alt overfor min gamle forskningsassistent, dr. Luba Vinogradova, som jeg allerede skylder så mye. I tillegg til personalet i tallrike arkiver står jeg særlig i gjeld til de ansatte i arkivene til Memorial i Moskva. Angelika von Hase har enda en gang gitt meg stor hjelp i Tyskland, særlig i Bundesarkiv, militærarkiv i Freiburg. I Sverige skaffet Bjørn Andersson og Lars Eriksson dokumenter til meg fra det svenske krigsarkivet, og Alan Crozier har vært så vennlig å oversette dem for meg. I London har jeg vært så usedvanlig heldig igjen å få samarbeide med Ian Truen. Som alltid er jeg mer enn glad for å ha en annen gammel venn, Andrew Nunberg, som min assistent. Alt dette endrer utgivelsen av en bok fra å være en ladet og stressfylt opplevelse til å bli et hyggelig samarbeid. Og enda en gang står jeg som alltid i den aller største gjelden til min kone Artemis Cooper, som har vært nødt til å gjenoppleve disse årene. Forord. En borgerkrig er ikke en krig, men en sykdom, skrev Antoine de Saint-Exupéry. Fienden er innenfor, man kjemper nesten mot seg selv. Men Spanias tragedie i 1936 var enda større. Den ble innviklet i den internasjonale borgerkrigen som hadde begynt for alvor med bolsjevikrevolusjonen. Redslene i Russland hadde undergravet de demokratiske sentrene i hele det kontinentale Europa. Dette var fordi polariseringsprosessen mellom røde og hvite ga begge de politiske ytterpunktene mulighet til å øke sin egen makt ved å manipulere fryktelige, ja nærmest apokalyptiske fremstillinger av sine fiender. Propagandaen deres brukte hverandre som springbrett. Såvel Stalin som Goebbels utnyttet med djevelsk kløkt den sterke kombinasjonen av frykt og hat. Denne prosessen berøvet forrædermotstanderen både menneskelighet og borgerskap. Det er grunnen til at det er galt å beskrive den spanske borgerkrigen som brodermord. De nye ideologenes evne til å splitte kunne endre brødre til upersonlige fremmede, og fagforeningsmedlemmer eller butikkeiere til klassefiender. Alle tradisjonelle begreper om slektskap og lokalt fellesskap
ble blindt knust. Den spanske borgerkrigen så ofte blitt fremstilt som et sammenstøt mellom venstre og høyre, men dette en villedende forenkling. To andre konfliktakser dukket frem. Statlig sentralisme mot regional selvstendighet, og autoritære prinsipper mot enkeltmenneskets frihet. Nasjonaliststyrkene på høyresiden var langt mer samstemte fordi de, med bare små unntak, kombinerte tre sammenbindende ytterligheter. De var samtidig høyreorienterte, sentralistiske og autoritære. På den annen side representerte republikken en heksegryte av uforenligheter og gjensidige mistanker, med sentralister og autoritære, særlig kommunistene, i opposisjon til regionalister og libertarianere.